Her på Bohus i Porsgrunn er vi optimistiske. Vi har investert opp imot 1 million kroner i en helt ny soveromsavdeling. Vi synes det har blitt superfint, og vi håper selvfølgelig at kundene skal få det enklere å velge riktig seng. Vi selger mange forskjellige senger. Vi har rammesenger, vi har kontinentale senger, vi har justerbare senger, vi har også magasinsenger. Det vi selger absolutt mest av er kontinentale senger. Vi har stor bredde av leverandører på senger her i Bohus Porsgrunn, og Jensen er en av våre største. Jeg jobber i produktutviklingsavdelingen hos Jensen, og min oppgave er å sørge for at senga blir utviklet med bakgrunn i anatomi, fysiologi og søvnkunnskap. Å velge en riktig seng er avgjørende for at du skal ha god søvnkvalitet og ligge uforstyrret gjennom natta. Mange har hatt sengene sine i over 20 år og tenker at det å bare kjøpe en ny overmadrass, da får man en ny seng. Det er ikke helt riktig, fordi det er hovedmadrassen som kjernen og hjertet i senga er. Og det er den som gjør om du synker ned med skuldersona og hoftesona, og den som bærer kroppen din. Mens overmadrassen er mer et komfortlag om du liker å sove fluffy i en sky eller ligge på senga. Det du i hvert fall ikke skal gjøre når du skal kjøpe seng, er å sette deg på kanten for å sjekke om den er mjuk eller hard. Fordi man må prøve å ligge i senga, og gjerne i et kvarter før du kan gjøre en bedømmelse om det er riktig for deg. Dette her er jo liksom Jensens resultat etter 75 år med innovasjon. Så her har du liksom toppmodellen. Ja, her har du også i tillegg komfortkontroll, så her kan du regulere fastheten i hoftesona di. Når det gjelder valg av seng, så er det veldig mange faktorer som spiller inn. Så jeg anbefaler alle å ta en tur hit til Bohus. Så kan vi ta en ordentlig behovsanalyse, prøvesenger ikke minst. Og så er jeg sikker på at vi skal finne den riktige sengen for deg. Her på Bohus Porsgrunn tilbyr vi også frakt og innbæring av den nye senga. Ønsker du montering, ordner vi det også.